Hjertelig velkommen til Alver kommune. Tusen takk til alle som har bygd og stått på de siste årene. Jeg er stolt over det vi har fått til i lag, og jeg gleder meg til å bli bedre kjent med den nye kommunen. 2019 var et spennende år, og 2020 blir like spennende. Det er mye nytt og interessant som skjer det første året, og vi starter blant annet med arbeidet med mange og en del overordnede planer. Jeg håper du som innbygger i Alver følger med, og vil delta aktivt i arbeidet som skjer fremover. Jeg håper også at du finner deg til rette og kjenner at du hører til i den nye kommunen. Velkommen til denne store dagen. Endelig er vi kommet til 2020. Sammen skal vi bygge en kommune for fremtiden. Og herved erklærer jeg Alver kommune for åpnet.